ligger rett der. Ikke midt på banen. Står jeg greit her? Står ikke i veien da? Nei, det går bra. Nå traver den veldig fint. Det begynner å bli mye bedre den nå. Ja, det er sikkert den kjappet seg litt da. Ja. Man skal sikkert forte seg på, man har ikke fått noe frokost. Han bror. Han dette
nästa.